Ja, det er fjerde søndag i advent. Og vi nærmer oss jul og greier, men vi skal trekke. Vi er kommet til trekking. I dag så skal vi trekke lukkofer i går, da, som vi bruker her. Og det vi spurte om i går, det var hva vil vi helst se på fuglebrettet noen førre jul? Og der var det mange svar. Og ja, da er det noe slikt, vet du. Da blir alle svaret rett, for da får alle rett på det de vil ha på fuglebrettet sitt til jul. Men det er noe helst dumpapp da, som var svaret, men det var da både Hegre og Svartbakk, og vi godtar det. Alle er med i trekningen, ja. Så vi skal trekke selvfølgelig, og da tar vi fram trekkeappen vår, og vi trykker på, og vi trekker nummer... Ja, i dag er det nummer 86. Vi trekker nummer 86 i dag, så skal vi se hva det er som har vunnet. Ja, det er det, ja! Det vinner det nok! Det er en Geir Flåbo, Bjørigdalens store sønn, som har vunnet i dag! Og hva du vinner, Geir? Jo, du vinner et halvt års abonnement på Norvestnytt. Jeg tror ikke du har Norvestnytt, så det passer godt. Og alle bør forresten ha Norvestnytt, for da får de følge med det som skjer. Det var litt egen reklame. Geir Flåbo, du får nå et halvt års abonnement på Norvestnytt. Kos deg med deg! Ja, på 18. desember, da, luke nummer 18 i NVNytt sin julekalender, der spør vi hva var det skomakeren hette i Juli Skomakergata, som var sånn adventskalender på NRK. Det var den tiden de virkelig kunne adventskalender på NRK. Der var det en skomaker, og det er navnet hans vi er ute etter. Det bør være overkommelig for de flest. Hvis ikke, så får de sikkert bruke internett, eller ring en venn, så får de svaret på det. Altså, du katten, hva heter han her skomakeren i Juli Skomakergata? Klikk dere inn på vår julekalender, nvnytt.no. Lykke til!